Nå skal vi straks inn på Josefine Storhus, og så skal vi møte Katinka, som skal følge meg rundt i dag. Jeg vet ikke så veldig mye hva vi skal, men jeg vet at de gjør veldig mye forskjellig med boligstyling og at de jobber innenfor det yrket jeg vil jobbe inn som, da. Så det er kjempespennende. Hei! Hei, Thea. Katinka! Josefine Johansen Studio er et designstudio som det er vanskelig å beskrive med få ord, for vi gjør så utrolig mye. Men hovedsakelig boligstyling, dekor, interiør, kostyme, scenografi, ja, utrolig mye. Altså, det første rommet vi var inne i, altså, det ser ut som en sånn laboratorium med sånne doktordrakter. Og det fikk meg til å tenke på, herregud, hvordan er resten? Det er kanskje 700 kvadratmeter med ting. Vi finner gamle møbler for eksempel, og maler og sprayer de, trekker om. Vi bygger installasjoner av skrap, av ting vi finner, og vi jukser masse. Og setter sammen ting på nye måter, så man ikke skal se med en gang at ah, den er fra IKEA, men den er en helt ny ting. Etterpå så tok Katinka meg med inn på sprayrommet. Det er også en sånn løsning som de har, da. En sånn hackeløsning, hvor de gjør om ting. Vi lager alt selv, som for eksempel en event, hvor det skal lages dekor, eller lage kostymer til en dansegruppe. I jula så gjorde vi en utstilling på Norway Designs, hvor vi hadde en performance-borddekning, og da hadde vi på forhånd bretta julemat av papir. Så vi hadde potetbåter i papir, vi hadde ribbe i papir, vi hadde surkål i papir. Ja, det er ingen grenser. Etterpå så viste Katinka meg litt boligstylingblader og oppdrag som de har hatt tidligere. De var vågale, de har sitt eget uttrykk og de skiller seg ut i forhold til hvordan markedet er nå. Det er jo det som er kult. Jeg har fått så mye inspirasjon av å være her. Det har vel kanskje vært mest moro. Fordi du får jo lyst til å reise hjem og innrede hele leiligheten på nytt.